Titlen på denne presentasjonen kollegaveiledning med kritiske venner. Og titlen akkurat den samme som boka jeg bygger på. Og den skrevet av Per Lauvås, Kirsten Hofgaard Lykke og Gunnar Handal. Vi skal begynne med å se nærmere på hva som ligger i begrepet kritiske venner. Og en kritisk venn en som holder oppe et speil for oss, hevder Lauvås, Lykke og Handal. Og ved å holde opp et speil, inviteres vi til å se på det vi gjør en gang til, fra et annet perspektiv. En kritisk venn hjelper oss med å se på en situasjon eller en praksis med et kritisk blikk, slik at vi kan gå løs på oppgavene eller utfordringene med ny innsikt. På denne måten kan vi også få hjelp til å prøve ut andre handlingsalternativer enn de vi vanligvis bruker. For ofte det slik at vi tyr til innarbeidede handlemåter, kanskje uten at vi det bevisst. Kollegaveiledning kan altså være til god hjelp, både når det gjelder å bli klar over typiske handlemåter og for å endre dem. Men du fikk aktivert alle sammen her. Så. Ifølge forfatterne et kritisk vennskap en kombinasjon av et trygt vennskap med en god porsjon anerkjennelse og nøktern kritikk. Så jeg synes det fungerte fint hvis jeg skulle sagt noe som du kunne tenkt på, hvor jeg ikke helt vet hva som det riktige svaret, men det var veldig det ble veldig mye sånn info om faktpreget info om pasientrettigheter, og det var nesten litt sånn kundeinformasjon om du kunne ha løftet det hele egentlig ved å trekke inn mer faglige perspektiver. For det som lå under mye av det du sier jo egentlig en sånn utvikling av en annen type pasientrolle, pasienten som konsument, som veldig interessant og som sikkert noe dere snakker masse om på studiet, og som sikkert dere medisiner også opptatt av. Sånn sett så kunne du kanskje ha løftet det faglige litt tydeligere, synes jeg, heller enn å gjøre det enda enklere. Og et kritisk vennskap har følgende kjennetegn, som du kan se her. For det første så det kjennetegnet av et personlig tillitsforhold. For det andre så må det være elementer av tiltro til at din kritiske venn har faglig kompetanse. For det tredje så det en forutsetning at det en respekt for den veilededes personlige integritet. Og for det fjerde, en grunnleggende trygghet for at den kritiske vennen vil deg vel. Og for det femte, empati hos veilederen. Kollegaveiledning bygger på ideen om kritisk vennskap. Kollegaveiledning benyttes i veldig mange forskjellige sammenhenger og handler grunnleggende sett om at kolleger samarbeider om å utvikle egen virksomhet ved å observere hverandre, hjelpe hverandre med å se kritisk på egen praksis og tenke nytt, slik at man i fellesskap kan utvikle den praksisen man en del av. Det finnes som sagt mange former for kollegaveiledning. De utviklet for ulike formål og for ulike yrkesgrupper. Det jeg skal fokusere på videre nå, det gjensidig kollegaveiledning knyttet til undervisning og veiledning i høyere utdanning. En annen leksjon i denne modulen kan du høre mer om bakgrunnen og begrunnelsene for kollegaveiledning. Jeg tenker da på intervju med Kirsten Hofgaard Lykke og Gunnar Handal. Har en sånn holdning med en solidarisk kritikk. Vi har valgt å fokusere på to helt konkrete former for kollegaveiledning her. Disse to gjensidig observasjon og veiledning av undervisning. Og den andre som dere ser, gjensidig gruppeveiledning knyttet til reelle utfordringer i veiledning eller undervisning.
Detaljerte beskrivelser av hvordan man går fram i begge disse formene for kollegaveiledning finner du som egne tekster innunder denne modulen. Nå vil jeg bare kommentere kort hvilke formål de to ulike formene har, og hvordan de brukes rent generelt. Fra vår mangeårige erfaring som universitetspedagoger har vi erfart begge disse formene for kollegaveiledning som utviklende og nyttige. La oss begynne med den første. Gjensidig observasjon og veiledning knyttet til undervisning foregår i grupper med 4 til 6 deltakere. Deltakerne opptrer hele veien sammen som gruppe og besøker hver av deltakerne i en reell undervisningssituasjon. Hele gruppen er til stede og observerer undervisningsøkten. I forkant av observasjonen har den som underviser utarbeidet et veiledningsgrunnlag. Altså, det er veldig mange ting å ta tak i, så det er å få fram et budskap som skal være forståelig på 20 minutter og med en liten historie. Det skal være en liten historie med en liten punch. Og jeg, før det her, da jeg drev og skrev det notatet, så gikk jeg gjennom disse plansjene fra fjor og begynte å gråte litt, for det var ikke riktig. Der skal det komme fram hva som skal skje, og hva underviseren vil oppnå med hver av de ulike sekvensene som inngår i undervisningsopplegget. Veiledningsgrunnlaget har altså som siktemål å få underviseren til å tenke grundig igjennom sitt eget opplegg, og hva som er siktemålene med det. Dette notatet legges fram til diskusjon i gruppen i forkant av observasjonsøkten. Gjennom diskusjon med kritiske venner kan eieren av opplegget få hjelp nettopp til å tenke gjennom tingene en gang til, og se kritisk, men konstruktivt på planene, og kanskje gjøre noen endringer. Men det jeg tenker nå er at vi går igjennom hvert notat, sånn at, altså ikke at vi leser det, men at for eksempel Frode begynner å snakke om sitt notat, og så har vi det foran oss, og så ser vi hvordan, så begynner dere å tenke, hva er det jeg lurer på? Og så begynner dere å virkelig stille spørsmål til han, som gjør at han kan skjerpe tankene sine litt. Og så finner vi ut fra det hvem som kan være din liksom hovedveileder, da. Ja. Så følger den avtalte observasjonen med en etterveiledning umiddelbart etterpå. Du stilte veldig mye spørsmål, og det synes jeg egentlig var ganske modig gjort, når det var så få i salen, og også et sånt publikum som overhovedet ikke kjenner hverandre. Og det fungerte jo fordi du hadde, det var faktisk noen som svarte. Men jeg lurte litt, hva skulle du gjort hvis du liksom 5-6 ganger fikk den der helt store stillheten? Jeg tok sjansen på det. Etterveiledningen kan gjerne ta utgangspunkt i veiledningsnotatet, og i tillegg gjerne aspekter som underviseren selv ønsker tilbakemelding på. Vår erfaring er at det er nyttig å ha snakket sammen i forkant om noen aspekter eller kriterier som etterveiledningen kan gis i henhold til. Og slike kriterier, de bør være drøftet på forhånd i den gruppen som skal bruke de. Og i det konkrete forslaget som vi har lagt ved til denne modulen, så har vi tatt med et eksempel på kriterier. Dette andre kulepunktet, ensidig gruppeveiledning knyttet til reelle utfordringer i veiledning eller undervisning, er en annen framgangsmåte som kan benyttes i kollegaveiledning. Det er vanskelig å vite hvor aktivt man skal gripe inn i en sånn situasjon. Altså, hvor mye skal man være autoritær. Skal man si at nå må du begynne å, altså for det første, nå må du begynne å samle deg, og for det andre, liksom, hvor mye kan man kreve at de klarer å løfte blikket? Utgangspunktet for denne veiledningen er at hver og en deltaker etter tur bringer inn en utfordring eller en problemstilling til drøfting. Utfordringen skal i dette tilfellet være reell og selvopplevd,
For eksempel knyttet til veiledningen av studenter på master- eller PhD-nivå. Gjennom konkrete runder med en fast struktur får problemeieren hjelp til å tenke grundig igjennom situasjonen og hva som er problemet. Se problemstillingen fra andre synsvinkler og utforske mulige tiltak. Da kommer vi jo litt videre fra på en måte selve situasjonsbeskrivelsen, som det fint å få vite at det man ikke alene om her i verden, liksom hva går det an å gjøre med. Så det var en bra bruk av timeout. Helt til slutt så vil jeg sitere forfatterne av boken som ligger til grunn for dette lille foredraget. De sier: Under det hele ligger et anliggende om å bidra til utvikling av det profesjonelle fellesskapet, til kollegers vekst og utvikling. Men som sanne venner også gjør, går man på jakt etter hva som er sant, gyldig og ettertraktelsesverdig. Og man er ikke tilbakeholdende og reservert med kritikk.